Hei, jeg heter Ulrik, og i dag er jeg i glassblokken her på Haukeland sykehus. Jeg skal ta røntgenbilde av lungene. Et røntgenbilde er et bilde av innsiden av kroppen. Her på maskinen trykker vi når vi har kommet frem. Hei, jeg skal på røntgenavdelingen. Er du på røntgenavdelingen? Så er det dansveien i blokk 7 i U1. Hei, er det du som er Ulrik? Da er det din tur. Hei, jeg heter Helene, og det er meg som skal ta bilde av deg i dag. Jeg jobber her som radiograf. Har du tatt sånn røntgenbilde før? Nei, jeg skal vise deg hvordan det funker. Da skal vi ta røntgenbilde mens man står her. Og da må du stå sånn med magen inntil her. Og så skal du holde pusten når vi tar bildet. Så da er det din tur, Ulrik. Da må vi ta av T-skjorten sånn at ikke den viser på bildet. Og så skal du få komme og stå her. Sånn ja, kjempefint. Så kommer du godt frem sånn. Så kan du sette hendene på hoftene sånn. Og så vipper vi albuene litt frem. Går det fint? Veldig bra. Da skal du få trekke pusten godt inn. Hold pusten! Kjempebra, Ulrik! Da har jeg sett at vi har alt vi trengte, så nå er vi ferdig. Så da er det på tide med det viktigste av alt, og det er premieskuffen. Så får du ta deg og velge deg en ting oppi her. Takk for i dag! Ha det bra! Ha det!